Velkommen til vindkraft, natur og friluftsliv på agendaen i Storfjord. Jeg har en mistanke om at dere som her i dag vet hvorfor vi har seminaret. Men for ordens skyld så kan vi jo si at Forum for natur og friluftsliv Troms er jo et samarbeidsnettverk mellom 14 ulike natur- og friluftslivsorganisasjoner. Og veldig mange av dem er dypt bekymret for at man vil bygge vindkraft i villmarka, i folk sin friluftsliv, og der vi har viktige naturmangfold, midt i en naturkrise. Og derfor så ønsker vi i dag å ha et seminar der vi kanskje kan bli kjent med flere perspektiver som er nødvendig å på en måte reflektere over når man skal ta et valg om å bygge eller ikke bygge i sånne typer areal som dere rår over i Storfjord kommune. Og jeg og Berit, vi skal innlede veldig kort om friluftsliv og andre typer utmarksinteresser i Storfjord. Det blir ikke et veldig langt innlegg. Og det jeg kan si er, nå skal jeg flytte meg litt bort fra skjermen. Jeg spurte noen om hva kjennetegner friluftslivet i Storfjord. Jeg spurte noen som kan det her. Og da var det storslagent. De storslagne arealene hvor du kan føle deg liten og stor samtidig. Og det synes jeg var veldig fint sagt, men jeg tror også det er veldig sant når du ser på et kart over Storfjord. Og du kan sykle, du kan drive med jakt og fiske, du kan gå over store vidder, du kan nyte stillheten, du kan se det utrolig spektakulære landskapet, du kan rett og slett oppleve det gode friluftsliv i hele sin bredde. Og det er jo det dere forvalter på akkurat interessen friluftsliv i denne kommunen. Og på bildet så har jeg fått noen som har vært på påsketur. Nå skal jeg prøve å uttale det, så hvis noen merker at jeg sier det feil, så... Men det er jo tatt fra Wasso-hytta, så er det rett. Man har gått fra den, og så innover mot vidda. Og beskrivelsen av den turen var at det var fantastisk og spektakulært. Og de hadde en veldig fin tur. Men jeg har ikke tenkt å si om friluftsliv. Da skal jeg gi ordet til min makker her, Naturvernforbundet Troms, Berit Ballali. Det er styremedlem, og skal si litt om de samiske interessene i vindkraftspørsmålet. Takk for introduksjonen, Kristine. Ja, mitt navn er Berit Ballari, og jeg sitter i styret til Naturvernforbundet i Troms. Og er også landsstyrerepresentant og representant i Naturvernforbundet sitt samepolitiske råd. Og for det første så må jeg jo si på vegne av Naturvernforbundet takk til FNF og Kristine Myrseth som har fått i gang de her vindkraftseminarene i Storfjord og de øvrige nabokommunene. Vi i Naturvernforbundet er jo stolt over å kunne være med i et sånt nettverk som FNF. Er, og vi er veldig glade, og vi føler oss trygge i FNF. Og nei, all ære til deg, Kristine, og resten av FNF som har fått i gang de her vindkraftseminarer med helt med spennende tema og gode foredragsholdere. Og ja, takk. Vi i Naturvernforbundet i Troms, vi har jo hatt samarbeid med reindrifta i de ulike kommunene som nå er berørt av potensiell vindkraftutbygging i Nord-Troms. Og reindrift og deres interesser vil ikke være tema på denne seminar, på det seminaret vi har i dag. Men det betyr ikke at Naturvernforbundet ikke er opptatt av reindrifta og dens interesser og det problematiske en eventuell vindkraftutbygging for eksempel i Storfjord vil være for reindrifta. Reindrifta er helt klart et tema i forhold til vindkraftutbygging, både i Storfjord og de øvrige kommunene.
Man kan jo her trekke parallellene til Fosendommen, som alle er kjent med nå i disse dager på grunn av de demonstrasjonene som har vært omkring Fosendommen og staten sin manglende etterlevelse av den dommen. Der slo jo Høyesterett fast at den vindkraftutbyggingen som var foretatt på Fosenhalvøya var et klart brudd på FN sine sivile og politiske artikkel 27 som reindrifta er beskytta av, rett og slett menneskerettigheter. Og der, i det området, så hadde jo vindkraftutbygginga berørt reindrifta i den forstand at de hadde mista et helt vinterbeite. Og både NVE og tingretten og lagmannsretten mente jo der at et avbøtende tiltak for at man ikke skulle konstatere brudd på SP artikkel 27 her var vinterfôring. At det skulle brukes som et avbøtende tiltak. Og grunnen til at jeg nevner avbøtende tiltak er jo at Tromskraft er jo, som ønsker å bygge ut blant annet i Storfjord og nabokommunene, er jo kjent med reindriftsinteressene. Men de viser til at ja, her må man helt klart gå i dialog med reindrifta, og man må få i stand avbøtende tiltak. Men poenget til Naturvernforbundet på nåværende tidspunkt er jo at i Fosen-saken så ble jo vinterfôring sett på som et avbøtende tiltak, men det avfeide jo Høyesterett med Fosendommen. Og per i dag så er det jo 552 dager siden Fosendommen ble avsagt. Og man har fortsatt ikke klart å komme opp med avbøtende tiltak som på en måte skal kompensere for den vindkraftparken på Fosenhalvøya. Så spørsmålet man må stille seg, finnes det noe avbøtende tiltak når det kommer til reindrifta? Er det i det hele tatt forenlig med vindkraftparker? Fordi at man vet jo at for eksempel vinterfôring, der var Høyesterett ganske klar på at det er ikke et avbøtende tiltak, for det er ikke en del av de rettighetene samene har til å drive sin kulturutøvelse, fordi at det er ikke en del av den nomadiske måten å drive kulturutøvelse på. Så da er jo egentlig det videre spørsmålet, ok, hva skal man komme opp med av avbøtende tiltak da, annet enn å rive? Og da kan man jo også spørre seg i områdene som Storfjord og de øvrige kommunene, kan man etablere vindkraft? Har man jo avbøtende tiltak? Det vet ikke jeg. Og det vet ikke Naturvernforbundet, men vi stiller oss tvilende til det. Så, ja, nei, reindrift er ikke et tema i dag, men det er helt klart noe vi i Naturvernforbundet også har fokus på. Og det er helt klart en interesse her i området man må ta hensyn til. Og Fosendommen slår jo også fast, det er det siste spesifikken, at reindrifta sine rettigheter kan ikke avveies opp mot storfagssamfunnet sin interesse for energi. Det er ikke en interesse på en måte som kan tas med i loopen av interesser, og så skal man veie dem like mye, og så skal man beslutte hva som skal veie tyngst. Altså, reindrifta sine interesser er en selvstendig rettighet som må ivaretas, jamfør FN. FNs konvensjon om sivile og politiske rettigheter, artikkel 27. Tusen takk, Berit. Jeg glemte å si det, men Berit er da jurist.
Så hun kan disse tingene. Og så vil jeg også si at i dag så må jeg også få takke Rindina ved Ole Nils Aslak Bård, klarte jeg hele navnet, for at du tok med oss to av våre singledere på befaring i fjellet på kort varsel. Det setter vi veldig stor pris på. Tusen takk. Jeg vet ikke, jeg tror du her i dag. Men, ja. Ja, gjemte litt bak. Men det var en storslagen opplevelse, har jeg fått høre fra de to sammen med.